What is your name? I'm Savannah. And I'm Charlotte. Why are you here today? So we're visiting Oslo and we just wanted to be part of the procession and see what it's all about. So. What do you think about the parade? It's really lovely. It's really great to see so many people out and it feels kind of Christmassy too. Hva heter du? Elisabeth heter jeg. Hvorfor velger du å gå i dette fakkeltoget? Jeg synes det er en veldig fin måte å støtte opp under fredsbudskapet på. Og jeg synes det har vært veldig verdige vinnere i år til Nobels fredspris. Så det er absolutt noe som det har vært å gå i et fakkeltog for nå. Hva heter du? Robin Ingebretsen. Hva synes du om årets vinnere? Jeg synes det er veldig kult, det er veldig bra, og det er en veldig stor ting de har fått til, og vist at det faktisk går an å få til ting uten å ha noen valg, men gjennom kun dialog, og det synes jeg er fantastisk. Hearts alive.